God dag og hjertelig velkommen tilbake til Zorfio. I dag har jeg startet med min aller første FIFA 17 video med Brennen. Oh yeah. Her ser dere laget til Brennen. Wow, Magnus. Wow, sånn laget det shit. Som dere ser spissen hans, den han personen der 84, han kostet 55.000. Wow. Wow. Well, it's a fresh season, a fresh day. It was tough going last season for this club because they lost the title to their great rivals. Yeah, I think they'll have a point to prove. They would feel that they should. Takk skal du ha. Jeg kommer til å tape, men jeg skal gjøre mitt beste. Laget mitt jo bronsje, og jeg har én gull i laget mitt, og han lovende. Eller jeg har egentlig tre, men de to andre bruker ikke. Her redder jeg nettopp et mål. Vi går for ren, fin tiki-taka. Fader. A timely challenge. Ja, det gjør jeg jo, Magnus. Henderson. And Dunn. Fader, hva var det for noe? Det løper jo rett i deg. Ei, fint, Magnus. Hvis dere hører noe sånn der jubling i bakgrunnen, det FIFA-lyder. Sorry for at de på, jeg vet ikke hvordan han taler meg. Kan noen kommentere det hvis dere vet det? Marcy, for eksempel. Eller Mr. Laddis. Jeg prøvde å skru av lyden, men jeg fant ikke ut av det. Angel Di Maria. Keeps it going well. Jota! It's a corner. Oi, Magnus! Well, the corner. Deilig keeper. Look promising, but he's been stopped. Well, this attack has got a bit of menace to it. Oh, kom igjen da, han holdt jo meg fast. He'll need to try and get the ball back now. James. The shot's on. Og så det jeg som ikke kan skyte da. Det har jeg ikke lært av noen. Jeg vet bare at man må trykke på sirkel. Vær så god, Lee. Åh, kom igjen da. Julian Draxler. Ben Arfa. Takket være Magnus har jeg fått 100 kroner allerede, for dere som vet hva det er. Du vet ikke hva det er. Du vet det vel? Etter at jeg spurte tre ganger. Og det er akkurat derfor jeg ikke kan bruke de to andre gullspillerne mine, fordi de ikke er på samme liga eller land. Deilig. Corner. FIFA keeper utdannelse er det eneste jeg har. Well, they've been thwarted here. That's a sign of better things to come. And he's got the ball away from him with the tackle. Good forward play from them. Du vet, de spillerne dine sliter ut spillerne mine. Game,
could be dangerous. Åh, så sykt flaks. Here comes the support. Den la spilleren min så bare nå. Så jævlig flaks. Så jævlig flaks jeg har. Jeg tror det bare er fordi jeg er så redd for å tape så fælt foran YouTube, liksom. Trying to find a way through here, probing away. They've got the ball back, the interceptor got it for them. And done. Du stresser så når du forklarer, jeg merker det. Ja, jeg gjør det! Jeg blir så sykt stressa. Jeg bare tenker liksom, nå må jeg ikke miste ballen. Åh, og så gjør jeg det. Grateful for that, to have an intervention like that and get back on the ball when they're defending so much. Oh, he's so great. And here's the shot. Take the chance with the shot. Oh, tenk at jeg har overlevd snart 43 minutter uten å få et eneste mål, eller uten at du får et eneste mål. Det ny rekord, det tror jeg. This is how they love to play on the break. Når jeg sier at du ikke får mål, så får du mål på 44 minutter. 1 minutter etter. Jeg får ikke mål, men liksom hvis jeg holder det 1-0, så går det greit. Hva er det jeg tenkte på der? Good position. They've worked this attack very well. Into a quite a dangerous position now. And here we go, the referee's blown his whistle, and we're off for the second half. And done. To Harrison. Now James. Really trying to use the full width of the pitch here to make some progress. Fader, hva var det til? Well, this is how this team can play. Sustained attacking, very straightforward serve for the goalkeeper. Hva faen er det de driver med? Hva faen er det? Åh! Oh. Hva har så flaks? Feil knapp, vet du. Spotted that well and intercepted. Attacking well here. Jordan Henderson. Faen, det hadde vært så fin plassning. Jeg må bare trykke riktig knapp, etter å bli X hele tiden. Jeg har ikke brukt en eneste knapp unntatt X, R2 og runding i dag. Det var deilig, jeg trodde jeg kom til å bli helt grøssa alt opp å si. Når du fikk den der nye personen. Ja, jeg vet, det er mulig at jeg redder den der. Åh, 2-0 da! Ja, jeg tullet da, jeg skulle bare tulle. Jeg skulle se hva du sa. James. He's coming forward. Åh, det var så nærme. And it's been an hour of very good football here. We've still got 30 more minutes. Ikke med han personen da. Se hvordan han løper. 3-0. Jeg gir opp. Og jeg er en skadet spiller. It's Harrison. James. It's looking good this move. Oh, father. We could be in. So the tramper in my. It's been a great
Ja, ok, 4-0. Du alltid vinner 5-0. Du skal ikke få det femte. And the two attackers just worked it past them for a simple goal. Yeah, they used the heads, the lad in possession didn't try and go for glory. He knew when to release the pass and he did just that. Ja, du, jeg skal drøye. Du skal ikke få det femte. Det er bestemt. Some potential in this move. Saw it coming, cut it out, good work. To Harrison. Stop the game, for the free kick. No, kjeft da. Ingenting deilig. Chance to attack. Nei! Han fikk gult kort. Oh, he showed great anticipation there. It's a quick break. Det vet jeg fordi det er gul videoen. Denne gangen tok du den ikke. Denne gangen visste jeg det. To tackle here. Oh, promising build up until challenge. What the fuck? Det gjorde med magi, eller? Spiller man stoppa løpet? He might be through. Shots up. Jeg gir opp. Jeg gir opp, sånn seriøst. Det er bare å si ha den nå. Det er det. Tusen hjertelig takk for at du så på. Lik for meg. Ja. Tenk om folk liker denne videoen her, da blir jeg glad. Ha det. Der fikk Magnus nettopp sitt sjette mål, skulle bare si det. Jeg startet for 2-3 uker siden. Klarte å holde meg 0-0 til... Vent, vi må ta reprise på den der. Jo, vent da, vi så reprise, glem det. Klarte meg å holde meg på 0-0 til 43 minutter. Nå har Magnus 6-0 mot meg. Og kampen er over. Takk for at du så på igjen.